Det er like strenge promilleregler for elsparkesykler som for å kjøre bil, men det er mange som bryter loven. I natt hadde politiet i Tromsø promillekontroll av førere av elsparkesykkel. I Tromsø brukes elsparkesyklene også på natta. Vi hadde en hypotese vi ønsket å prøve ut med at det er mye kjøring i beruset tilstand på natta med elsparkesykkel. Det fikk vi dessverre bekreftet i natt. Minst 10 personer i Tromsø kjørte en elsparkesykkel med over 0,2 i promille. Ja, det at de kjører i fulla, det er jo dumt. Men jeg synes jo syklene skal være både tilgjengelige og stå klar for dem som trenger å bruke dem. I dag finnes det en alkotest som må tas for å aktivere en sparkesykkel på kveldstid i helga. Sånn liksom. Jeg så jo i går når jeg kjørte på kveld at det er sånn en test, men testen kan jo bli litt bedre. For det er jo bare at du må treffe på en linje. Altså, jeg har ikke prøvd den der greia man må gjøre, men jeg synes ut fra det jeg har hørt at de er ganske lett, at det burde bli strengere. Politiet vil nå ha strengere regulering. Vi har jo jobbet en stund med å få stengt bruken av elsparkesykler om natta i helgen, og det ser vi at det arbeidet må vi intensivere. Tromsø kommune sier til NRK at de vurderer å forby elsparkesykler på natta. Her i Oslo så har man innført et tiltak lokalt som gjorde at man stengte muligheten for å leie disse utleiesyklene på kvelds- og nattestid knyttet til helg. Det gjorde at det var en betydelig nedgang hos skadde på Oslo skadelegevakt. Men i Tromsø vil ikke alle stenge på natta. Nei, jeg synes heller at jeg synes vi er ganske flinke her i Norge på å ikke kjøre bil i fulla. Så er det bare å overføre den kunnskapen over til sykkel og elsparkesykkel og det som er.